Se! Nå har jeg helt glemt det. Ja. Den der avtalen. Jeg er bare nødt til å glemme den. Jeg må pulle av. Hei, vi puller av sammen! Du, fy faen, i dag morges. Jeg kommer på badet. Gjett hvem som står foran meg. Nydusja. Helt rein og helt naken. Fy faen, hadde du sett, Anna. Skal du pulle av med én gang? Erik, nei. Selvfølgelig hadde du pulle av. Hun er fin, jo. Det, hun er leieboeren vår, OK? Aldri hørt deg si at du ikke hadde pulle av. Vi har en avtale med henne. Hvorfor hadde du ikke pulle av? Er det noe gærent med, eller? Nei, Erik, det er ikke snakk om å pule. Selvfølgelig er det snakk om å pule. Jeg puler deg først. Jeg puler deg først. Har du blitt homse, eller? Nei, jeg er ikke blitt homse. Hva skjønner jeg? Det her skal vi snakke om, da. OK, det er helt greit. Jeg puler deg, du slipper. Du, hvis vi blir skikkelig dritings. Se, lukter du det? Lukter du det? Han rykker. Ja, jeg lukter. Du, Erik, kom her nå! Han røyka i dag! Det her er røykebønner! Ja, alle som går her, røykebønner! Han har beising. Vi, spør, vi skal opp til Fark nå, OK? Fark, han er en idiot, Sem! Ja, OK. Well, I'm the type of guy that never settle down. Where pretty girls are, you know that I'm around. They call me the wanderer. Kan vi ikke bare deale med den andre? Har du så jævla mange du kan deale med, eller? Nei. Theis! Vi ringer Theis Hallbakken. Yes! Yes! Dust! Theis Hallbakken er verdens største loker, da. Det er han ikke. Du, det er et så jævlig stort dagsprosjekt. Forrige gang vi sykla tre timer langt opp i skabben. Kjelsås er ikke skabben. Det er skabben oppe hos Theis Hallbakken. Vi satt der i to timer. Han skjønte ikke en bære! Han hadde ikke dop i leiligheten. Han måtte dra ut for å finne det. Så satt han i en annen leilighet og røykte opp våre Kan du følge med? Han satt i en annen leilighet og røykte opp våre bønner. Vi ga han for tre lapper, Erik. Vi får tilbake en 03-beis, en nattings. Yes! Theis! Det er noe gærent med Theis. Fark er så utrolig Fark med luksus. Fark er bergenser, Seb! Du Kan ikke du bare la meg ordne dette her? Farkefyr er jo så jævlig mye mer luksus i forhold, Erik. Det er like mye mine spenn som det er dine spenn. Ja, da har jeg lyst til å være med på dealen, jeg òg. Ikke bli sint på meg, da. Ikke bli sint på meg, da. Du, Fark har dopet, han lager reglene. Okay? Det er bare sånn det er. Han er ikke vekk, han er ikke dum. Så stikker vi to hjem etterpå og fyrer sammen. Du ringer ikke Theis Hallbakken ennå? Nei, jeg ringer ikke Theis Hallbakken ennå. Hvor er Farken, da? Hallo. Farsekspressen vår. Vet du hva? Du er faen meg raskest i byen. Du veit det? Deals on wheels, you know. Hei. Faen, ass. Skal du ha tre? Tre løpere. Hvorfor legger du ikke bare til én lapp til, og så får du en feit femmer istedenfor bare tre? Vi bare lover. Vi kan ikke love. Fark, dette er de siste spenna våre. Vi kan kritte én lapp av deg, kan vi ikke det? Seb. Du får tilbake spenna. Siden det er deg. Siden det er deg, Seb. OK? All right. Sjekk det. Sjekk her, da. Fem feite marokkanere. Yes. Du, skal vi ta og fyre en tett kjappe før vi stikker, eller? Klart det. Jeg er ferdig mekket og greia. Sjekk han. Seb. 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 Tjurebong og greier. Kill. Fy faen. Kill. Det er rått. Come on. Hey.
Jogger. Dust. Ok. Kom an. Du, forresten, hørte du at Theis ble bøstet her forleden dag, eller? Nei. Han sitter i parken, liksom. Hallo? Så blir han bøstet av en sivil spanere. Men spaneren finner faen ingenting, for han har gjemt greiene nede i trusene. Hvordan gjemte? I trusa! Sånn. Men det som er greia nå, det går to dager, så møter han den samme spaneren igjen. På fylla. Ikke sant? Og du vet Theis, vet du hva han klarer å si til han? Han bare sier, hei, snute faen! Jeg hadde 2 gram i trusa når du prøvde å ta meg ut! Skjønner du? Og vi sa en finger og greier, skjønner du? Det er Theis. Men hele poenget er at det går 2 dager til. Og så møter han faen med den samme purken igjen, i den samme parken, på det samme stedet, skjønner du? Og da står alle kompisene rundt igjen. Sepp, er du hypp på å høre resten av historien nå? Det som skjer da. Nå vet purken selvfølgelig at han har greiene der, ikke sant? Er du med? Så han finner en feit femmer nede i trusen på han. Så tar han og holder opp beisen foran alle kompisene som står rundt. Så sier han bare, trusebeis på Theis! Skjønner du? Skjønner du? Har du tenkt å holde på denne i en evighet, eller? Ja, den var tom, ja. Det er tomt. Sam, kom her. Anytime, anywhere, I'll be there, ok? Den til deg. Ok? Og ringer du fra en annen telefon, eller noe, så taster du inn 007 på piperen, så vet du hvem det er, ok? Alright? 007, just for you. Alright, Sam? Erik, Erik! Sam, Sam, Sam. Det er til deg. Yes. Det er til deg, Sam. Yes, ja. Alright. Var det good? Jeg må steke. Hallo? Åh, Kalla. Altid kult å se deg, Sam. Snakkes, fuckers. Hei. Halla! Hæ? 5 minutter? Snakker vi business, eller snakker vi business, hæ? Han er allerede på vei videre til et annet sted, altså. Thank you.